Vi skal sammenligne bøker fra to forfattere med se på frekvens av tegn. Selvfølgelig så burde vi også sett på ord, gjort en ordanalyse, men nå skal vi se kun på frekvens av tegn. Det er litt enklere. Knut Hamsun publiserte Sult i 1888, en novelle i tidsskriftet Ny Jord. Det er plukket fra Wikipedia da. Det var publisert anonymt, og Olav Thommessen mente det her var en fortelling som krevde oppmerksomhet, og senere så antydde han at det kunne være Arne Garborg som hadde skrevet det her. Men senere så kunne man avsløre at det var Knut Hamsun. Også i 1890 så kom hele romanen Sult. Ok, det her er en typisk problemstilling man ofte har. Det er ikke alle forfattere som publiserer med navn og nummer, så det blir da et poeng å finne ut hvem skrev det her. Sånn, man finner et brev på loftet, så det står Knut Hamsun under. Vel, hvis det er den virkelige Knut Hamsun, så kan brevet være verd mange tusen kroner. Hvis det ikke, så er det ikke verd noe som helst. Så spørsmålet er, kan vi bevise at det var Knut Hamsun som skrev det? Og selvfølgelig, man kunne bruke skrifttyper og sånne ting. Men når det er trykt i tidsskrift eller skrevet på skrivmaskinen, så faller jo den bort. Og da ser man på ord, setningsoppbygging og tegn. Og vi skal se på tegn, for det er datateknisk enklest. Nå har du ikke man det verktøyet her i 1880-årene, men det har vi nå. Så vi skal analysere tegnbruken i Bondestudenter av Garborg og Sult og Hamsun, for å se om det finnes likheter eller ulikheter. Og det er klart, du vil helt sikkert finne ulikheter, for det er to forskjellige tekster. Men spørsmålet er, gjenspeiler ulikheten forfatterne eller bøkene? Derfor skal vi sammenligne Hamsuns Sult med Hamsuns Markens Grøde. Og i forskjellet her mindre enn mellom Sult og Bondestudenter, så kan vi kanskje se at vi har to forfattere å gjøre. Vi har tekstfiler som ligger på serveren, utdrag av Bondestudenter, hele Sult og hele Markens Grøde. De her er plukket ned fra gutenberg.org, der lå visst alle sammen. Eller mulig fant Bondestudenter et annet sted, jeg husker ikke helt. Men Hamsun som kjent forfatter, så alle hans bøker ligger ute på Gutenberg-prosjektet. Vi skal telle opp antallet hver bokstav A til Å, samt punktum, komma, kolon og semikolon. Tegnsetting er litt viktig, for forfattere har forskjellig stil på tegnsetting. Omgjør til prosenter og sammenligne prosentene. Vi ignorerer alle andre tegn og forskjell mellom store og små bokstaver. Du skal også se på gjennomsnitten i setnings- og ordlengde. Resultatet kan beskrives ut i en tabell med fire kolonner, med tegn i første kolonne og frekvens for hver de tre bøkene. Og her har vi ASCII-tabellen. Så A er 65. Og hvis vi tar da og tar ASCII-verdien til bokstaven og trekker fra 65, så får vi 0 hvis det var en A. Vi kan legge til 1, så vi får 1 hvis en A, 2 hvis en B, og da har vi omgjort tegn til en indeks. Så her antallet hvert tegn kan telles opp i et array fra A til 33, da har vi A til Å, punktum, komma, kolon, semikolon. Tegn du leser fra filen kan omgjøre sin indeks 1 til 33 med enkle setninger. Og det vi har gjort var å ta ASCII-verdien til tegnet, trekke fra ASCII-verdien til A, lagt til 1. Da blir A1, B2 og så videre nedover. Z vil da bli 122 minus 65 pluss 1, som man kan regne ut, men man finner frem til det. Og hvis vi skal skille mellom store og små bokstaver, så bør vi sjekke. Hvis det er lowercase, trekker vi fra 97. Hvis det er uppercase, trekker vi fra 65. For vi vil at de to skal få samme indeks 1. Og da får vi 26 bokstaver her, og så må vi håndtere R, Ø, Å spesielt, og de andre tegnene. Ikke et stort problem. Tekstfil har jobbet med før, men her står det kan du lese fra en tekstfil. Sånn. Du leser en hel linje om gangen her, og så går vi gjennom den linjen, og så ser vi på hva slags tegn vi har.
Ikke helt enkelt, men det er typ sånne ting dere bør kunne nå. Og til. Så hvis det er en lowercase, du leser fra linjen, så trekker du fra 65 og legger til 1. Hvis det er en lowercase, trekker du fra 97 og legger til 1. Hvis det er en uppercase, trekker du fra 65 og legger til 1. Det er hvis det er en bokstav. Greit. Hvis det er komma, legger du inn kommaindeks. Si A blir 27, og Ø blir 28, og Å blir 29. Og så tar du, håndterer du komma, semikolon, punkt og sånt. Og hvis det ikke er det, så er det et vanlig tegn, og da bare mokker du det. Skulle være greit. Bøkene. Skal vi se. Det ligger jo. Her ligger bondestudenter. En tekstfil. Merk at han brukte AA som Å. Da får dere et lite problem. Dere kan håndtere det som to A, rett nok, eller dere kan omgjøre det til en Å. Markens Grøde, han bruker også to A, så det er ikke noe stort problem hvis vi på sult også har de to A-ene. Men han skriver Å, så her får dere, han skriver til med Å for Åben, men det er jo noe av det vi er ute etter. Så sannsynligvis kan du bare håndtere det som to A av de A-ene. I hvert fall greit nok. Så hva tre filer, så leser de her. Det er klart at det er jo, i 1880 ville det vært litt av en jobb å gjøre det her. Men i dag kan dere lage et program som fikser det her på noen sekunder. Det tar vel litt mer enn noen sekunder å lage programmet. Er det spørsmål? Ja? Når du snakker om frekvens, antall forekomster. Antall forekomster, ja. Ja. Men selvfølgelig, vi får et problem, for lengden på disse bøkene her er forskjellige. Sant? Så hvis du har en lang bok, så får du høyere tall. Men hvis du omgjør til prosenter, sikkert du sier at summen av alle tegnene skal være 100%, da kompenserer du også for lengden. Sant? En liten tekst og en stor tekst vil du få samme fordeling. Så det viktige antallet i seg selv ser jo ingenting, i og med at tekstene er noen lange tekster, vil det være mange forekomster, korte tekster få forekomster, men hvis du omgjør til prosent, har du løst det problemet. Eller kanskje vi skal omgjøre til promille, men det blir det samme. Har du prosent med komma, så går det helt fint. Men dere har god tid, det skal ikke leveres inn før neste fredag. Ja? Jeg kommer til å tenke, er ASCII-koden med ulike bokstaver? Det er det samme koden. Nei, som du så her. Vi skal øvinger. Så ASCII-koden for små bokstaver, den er 97, den er 65. Men det, du har nå sett da U-case. U-case, sier at vi har lagt bokstaven inn i teksten CH. Den er true hvis det er en A. Nei, det er true. Og hvis det er en A, så er det false. Og så har du den motsatte L-case. Hvis det er en A, så er det en true, selvfølgelig en B også. Og hvis det er en stor A, så er det en false. Så her har dere det dere trenger å vite. Så dere må jo kanskje sjekke hvis ASCII-koden, hvis bokstaven er større enn større lik stor A, og mindre enn lik liten sett, stor sett, da trekker du fra 65 og legger til 1. Greit. Hvis den ligger mellom A, liten A og liten Z, trekker du fra 97 og legger til 1, og da har du fått samme indeks for de. Så må du håndtere hvis det er en liten æ, eller en stor æ, så gir du indeks 27, og så samme Ø blir 28, og Å blir 29.
og komma blir 30, og punktum blir 31, og så fortsetter du sånn, så du er med alle. Og hvis det er noe annet, så bare ignorerer du det. Det er noe sånne, ja, de har noen forskjellige tegn. Det er klart at vi, det er en litt sånn, en del svakheter, som sagt, AA, det vi blir registrert som 2A, sant, i stedet for Å, og så kan henne, han Ramsen skriver punktum, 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 sånn, det vil da bli registrert som 4 punktum. Så det kunne hende at hvis du var smart, så registrerte du det som en Å, og det der som et sånn stipletegn, sant. Men shit, vi registrerer det, gjør det enkelt. Du får jo med ditt karakteristika for forfatteren likevel. Så var det, ja, så skriver jeg her metode bakgrunnsdata. Hvor skrev jeg det? Metode. Setningslengde og ordlengde skal vi også ha med. Hvor skrev jeg det første gang? Samling også setnings- og ordlengde. Ups. Her vet du en liten setning som skaper oss noen problemer for oss. Hva er et ord? Hva er et ord? Det må vi finne ut av. Greit. Her begynner vi, og her har vi en blank. Da er det her et ord. Men det kunne stått et komma der også, og fortsatt er det et ord. Og det kunne stått et punktum, og fortsatt er det et ord. Greit nok. Så et ord er en samling bokstaver. X43. Er det et ord? Nei, for det er det ikke inneholder bokstaver. Så betingelsene for et ord, det er skilletegn på hver side. Og her kan dere definere hva som er skilletegn. Jeg vil si punktum, komma, blank, bindestrek, og så videre. Greit, ta ikke med. Det kan selvfølgelig være mange ting. Så skal det bestå av bokstaver. Og så skal det ha en lengde større enn 0. Ikke sikkert du trenger å ta med den siste, men det kan jo hende at du, hvis det står komma, komma, så ikke det er et ord, det som er ingenting imellom. Men vi sier at det skal være bokstaver i ordet. Hva er setningslengde? Hva er det? Jo, det er en samling ord eller tegn avsluttet av punktum. Og hva er minste setning vi kan tenke oss? Vi kunne si at minste setning består av én bokstav, men det er vel litt lite. Skal vi si 3 bokstaver? 3 bokstaver eller mer. Så en forfatter kan skrive hei, utropstegn. Det er da en setning som består av 3 bokstaver. Vi definerer det som en setning. Og så sa jeg punktum. Utropstegn er vel en annen måte å avslutte en setning på. Det man oppdager når man lager sånne ting og ser på tekst, er at du får en del problemer. Kanskje mangler det punktum, så kommer det en sånn avsnittsmerk i stedet for. Men vi trenger ikke gå inn i detaljer her. Ja. Skal man ta vare på minste ordet og største ordet da? Nei, du skal bare
Ja, jeg har laget et program som gjør akkurat det da, som sorterer ordene ut fra ordlengde og sånne ting, men det trenger dere ikke gjøre. Trenger ikke ta vare på ordene. Dere skal bare finne ut hvor langt ord er, og så summerer du opp. Summerer alle ordlengdene, og så dividerer du på antall ord, da får du gjennomsnittlig ordlengde. Men dere må finne ut hva som heter ord. Dere leser jo linje for linje, så vi går ut fra at et ord ikke deles på to linjer. Igjen en forenkling. Men en setning kan jo deles på to linjer. Så egentlig så, for å telle opp setninger, så kunne du telt alle punktum og komma utropstegn i filen. Men da får du feil hvis det står sånn punktum, punktum, punktum ved siden av hverandre. Så du må nok sjekke, når du får et punktum, så må du telle til neste punktum eller neste utropstegn. Og hvis tallet er mindre enn 3, så ignorerer du det. Så hvis Hamsun skulle finne på å skrive punktum, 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 så blir ikke det 3 setninger. Det er et eller annet her som avsluttes med en setning, og de her blir, da blir setningslengden 0 eller 1, og da ignorerer vi det. Det som er litt viktig for å takle det her, det er struktur. Ellers kan oppgaven bli overkommelig. Så forsøk å dele inn i funksjoner, nyttige funksjoner. Sant? En funksjon som sier finn neste ord. En funksjon som sier hent neste tegn. En funksjon som sier indeks, der du hiver inn tegnet og får tilbake indeks til array-et ditt. Og hvis det er 0, så ignorerer du det, men så får du 1 til 35, eller hva vi snakker om her. Så lag noen funksjoner og subber som hjelper dere å gjøre det her. Og så forsøk å få til dette med setnings- og ordlengde. Men kom og spør hvis dere har problem. Flere spørsmål? Det er en ganske omfattende oppgave det her da. Det blir vel den mest omfattende dere får. Men den lille teksten der gjør det litt vanskeligere. Yes, da skulle vi gå tilbake til vår oppgave om fakturering. Og det vi har gjort her da, vi har laget et skjema for å registrere utgifter. Vi har laget noen grunntabeller, momstyper og utgiftstyper. Og vi har laget et regnskapssystem som forteller hva vi har tjent. Og vi har fortalt et system for selvangivelsen som fordeler inntekter og utgifter i forskjellige skatteposter. For at dette skal bli et komplett regnskapssystem, så må vi legge inn et system for fakturering. For nå har vi bare ført inntektene direkte inn i tabellen, men i praksis så vil jo inntekter først komme når vi har fakturert. Så det som er jobben vår i dag, det er å se på fakturering. Yes. Hva trenger vi da? Jo, vi må ha en tabell over produkter. Og la oss si at vi fortsetter med et forlagseksempel, men det kan selvfølgelig bli hva som helst. Men vi skal ha navn på produkt, som i vårt tilfelle er en bok. Og så skal vi ha pris. I vårt system så har vi priser avhengig av hvor mye kunden kjøper. Kjøper du én bok, er det én pris. Kjøper du 2 bøker, det er en annen pris. Kjøper du 10 bøker, det er en tredje pris. Kjøper du mer enn 20, så er det en annen pris igjen. Men vi skal bare ha én pris. Ok, da har vi gjort det. Vi må ha kunder. Navn. Og adresse og e-post.
Vi gidder ikke registrere mer enn det. Da kan vi sende fakturaen på e-post, eller vi kan sende den i posten. Greit. Vi må også ha leveringer. Vi må vite hva vi har levert. Hva er en levering? Jo, det er vi har en dato. Da kjøpte Ark Bokhandel kunde. Hva kjøpte de produkt? Og et antall. Og kjøper de flere produkter, så legger vi inn det her flere ganger. Så vi må ha noe på leveringer. Og faktura da? Det henter data om produkt, data om kunde, data om levering. Det er bare en ting som jeg ikke liker her. Jeg vil gjerne ha pris her også. Vi kan initialisere den med prisen herfra, men den som legger inn leveringen må få lov å fikse en pris. Kanskje har du avtalt med denne boken, ok, hvis dere kjøper 50, skal dere få den for 100 kroner stykke, og den standardprisen er 200. Så når vi legger inn en levering, så må vi få anledning til å fikse prisen. Og selvfølgelig, det her er veldig viktig, for det kan hende at prisene stiger ved nyttår, men den kunden der har jo fått det til en fast pris, så den prisen kan ikke stige, selv om prisen i produkttabellen kan stige. Så fordelen med å ha pris med en levering, er at da har du avtalt en levering til en gitt pris, ferdig med den. Den prisen der kan nå endres, uten at det får betydning for den prisen der borte. Ok, hva trenger vi av system? Jo, hvis vi skulle lage det her for vanlige brukere, så måtte vi ha et skjema for å registrere produkter, men vi i Blaffen, vi klarer oss med en tabell her. En tabell. Det er nok for oss, for det at vi registrerer rett i tabell. Og i Turbok så har ikke jeg gjort det samme. Altså, det er jo jeg lager programmet, og jeg eller kompisen min bruker det, og da gidder ikke jeg å lage noe skjema for det der. Kunder trenger vi også bare en tabell. Så legger vi nye kunder rett inn i tabell. Men leveringer må vi nesten ha et skjema. Da trenger vi tabell pluss et skjema. Og faktura, der trenger vi nok en, det spørs hva vi skal gjøre der. Skal vi fakturere en og en kunde? Skal vi fakturere alle kunder? Jeg tror vi tar utgangspunkt i leveringer, og så lager vi fakturer for alle leveringer. Hva trenger vi der? Vi trenger noen skjema. Og vi trenger kanskje en query for å sette sammen de verdiene vi trenger for fakturering. Og så trenger vi en rapport. Det er i hvert fall sånn jeg ser behovet i utgangspunktet på det her. Da kan vi begynne å lage disse tabellene i hvert fall. Det er det enkleste. Og legge inn noen testdata. Da går vi på Create, Table Design. Yes, og det er nå produkt. Og det var navn på produktet, tekst. Vi skal ha navn og pris, utgangsstandardpris. Og vi hadde bare én pris, og det er i hele kroner, så vi godtar det som en number. Greit. Vi vil save change, og den skulle da hete produkter. Ferdig med det. Så der kunne vi ha et primary key. Altså, hvis jeg skulle, han har jo veldig lyst til å ha sånn primary key. Jeg kunne jo si at navn her er primary key. Da får jeg bare lov å legge inn ingen duplikater tillatt. Så da blir ett produkt bare liggende ett sted. Og det var kanskje riktig.
Så var det kunder borti der. Table design. Og kunden har et navn. Hvor kan vi kunder? Vi hadde kunder. Der, navn, adresse, post. Og vet du hva? Jeg gidder ikke. Og, altså selvfølgelig skulle du ha postnummer, poststed og sånne ting. Vi gidder ikke legge inn det e-post. Så vi forenkler litt. Og navn på kunde kan være primary key. Vi får bare lov av en kunde med et navn. Yes, og den heter kunde. Så da har vi produkter og kunder. Nå er det leveringer. Og en levering består av en dato. Den kan vi velge å ha date. Av og til har jeg dato som string. Det er litt tungvint å håndtere data i Visual Basic. Men vi kaller den date. Og så var det kunde. Og det var en tekst. Og så var det produkt. Og det er en tekst. Og så var det antall. Og det er en number. Og så var det pris, ja, per stykk for å være helt sikker. Og det er også en number. Vi opererer bare med heltalspriser. Da er den. Har vi noe primary key her? Nei. Leveringer. Ok, ingen primary key. Vi kan ikke legge inn noen produkter. Skal vi gjøre det? Vi har nå i dag datter vi fortsatt som i forlag. Turbok, Molde. Pris 150 kroner. Turbok, Romsdal. 200. Skibok, Romsdal. 150. Turbok. Vi har mange, men vi gidder ikke legge inn alle. Der har vi noen produkter. Ja. Og så har vi kunder. Tillatt meg å være gjøre det enkelte her. Hva er det? Altså, her er det så tåpelig at altså han har jeg skal liksom lage et nytt felt her. Jeg har ikke lyst til å lage noe nytt felt. Hva har jeg gjort galt her nå da? Jeg må sikkert lage et eller annet. Og så må jeg delete det. For en tøv. Altså det her er jo så veldig tåpelig å ha den muligheten der, for det at her fyller jeg ut et skjema, og da har jeg veldig liten lyst til å endre på skjema. Men altså her kan du legge inn nye felt i skjema. Og det er sånn automatikk som ligger her i disse versjonene, det er bare tåpelig. Det er mer å skape forvirring enn å skape nytte. Altså, i den gamle versjonen så hadde jeg laget et skjema med navn, adresse, e-post. Da fikk jeg bare de tre feltene her. Men som sagt, her kan jeg legge til det fjerde feltet. Men det har jeg jo ikke lyst til å holde på å fylle ut. Og du kan si at, la oss si at jeg har laget en applikasjon, og så sier jeg til kunden at du kan fylle ut direkte i denne her. Produkt, sant? Kunde. Men nå er det livsfarlig, for nå så du at bare med et uheldig tastetrykk så kommer du borti her, og så får du en feilmelding om access naming rules og sånne ting. Så her har de gjort en ting som har vært utrolig negativt, altså. Så egentlig, nå er du tvungen til å lage et eget skjema for å fylle ut denne tabellen. Altså et skjema der du velger de forskjellige verdiene og stav inn insert into. For du kan ikke la brukeren få lov for å komme bort i tabellen. Det er mulig du kan, vi kan søke om det finnes noe setting for å få vekk den der.
disse kunder. Table properties. Nei. Jeg tenkte kanskje var det mulighet å så... kan vi si at vi bare skal disse feltene? Jeg vil jo begrense meg til disse tre feltene her da, og så si at det ikke skulle være lov å legge flere felt inn, men det ser ikke ut som det er mulig. Nei vel, da får vi bare legge inn flere. Jeg ser det i denne nye versjonen, så er det gjort ned sånne smart ting som skal spare deg for tastetrykk, men veldig ofte så skaper det mer problemer enn det gjør. Det er en sånn gimmick at du kan legge på nye felt her, men det er ingen som vil. Så må vi ha en nordlig bokhandel. Så, da har vi tre kunder og med noen produkter. Yes, så skal vi lage det skjema for å registrere en levering. Da går vi på formdesign. Og hva består en levering av? Jo, vi må først og fremst velge en kunde, vil jeg si. Combobox. Kunde. Next. Det er nok med navn. Vi kan ta... Nei. Vi tar ikke e-posten. Nei. Vi går ut fra at kunden har unike navn. Så vi trenger bare navn. Sorter på navn. Next. Finish. Velg kunde. Hva skal vi kalle den? Det her kom property, ja. Og vi trenger ikke noe distinkt her, for det er distinkt. Det er bare en kunde. Greit. Så skal vi velge produkt. Det blir en ny sånn komboboks. Så skal de oppgi antall. Det er en sånn. Som sagt, jeg legger ikke vekt på layouten her. Det er selvfølgelig viktig når man lager skikkelig applikasjoner. Og da har vi alt sammen. Og så sier vi... ja, vi kunne jo lagt inn en dato her. Den kan vi legge inn automatisk. Men hvorfor legger jeg inn dato her? For da kan de endre den hvis ikke de er fornøyd. Dato. Og den heter tekstdato. Og når vi initialiserer skjemaet, form load, så sier vi at tekstdato er lik formet. Hvorfor tar jeg formet? For vi ikke har med alt det andre. No. DDMM. Og så er maskinen satt opp med 4 årstall, så får jeg enten jeg vil eller ikke, kan jeg like å skrive det her. Bare. Sånn.
en parentes for mye. Greit, da har vi satt inn tekstdato, som blir satt like sånn. Antall, pynt litt på det her, og så må vi ha en knapp for levering. Den knappen finner vi der. Utfør levering. Og hva blir det? Jo, det blir en komboboks. Komlever. Og en event. Og hva skal den gjøre? Jo, han skal sette inn en linje i leveringsskjemaet vårt. Så vi trenger en string. Og så sier vi, ups. Da trenger vi string SQL lik, og det blir en insert into. Leveringer. Og hva skal vi sette inn i leveringer? Jo, vi skal sette inn en dato, vi skal sette inn en kunde. Og vi skal sette inn et produkt, og så skal vi sette inn et antall, og så har vi glemt pris. Uff. Pris. Kalte vi det pris per stykk? Values. Ja. Dato, og så må vi ha en komma, og det kunde er en string, cmb kunde, og produktet er også en string. Produkt, og siden den er en string, blir det der, så komma, men antallet ikke er string. Og et nytt komma og pris per stykk. Det er heller ikke string. Tekstpris, så vi har glemt å legge inn den. Og sånn. Skal vi se, der har jeg glemt den og, i hvert fall der. Så det bedre ut. Så må jeg utføre den setningen. Bruker execute. Ikke noe datasett her. Greit. Ser flott ut. Jeg safer noe. Men vi må legge en pris. Og det er et felt som ser sånn ut. Pris per stykk. Vi kaller det tekstpris. Og det bør jo initialiseres. Så når vi velger et produkt, her skal det hete CMB-produkt. Når vi har valgt et produkt, så kan vi hente frem prisen. Select, men jeg husker ikke, jeg tror det er pris. Pris from produktet ved navn heter vel, er lik, siden det er string, kommer den der. Og CMB produkt, det er navnet på produktet mitt. Og den. Og så blir det set, standard set, lik currentdb.openrecordset string sql with standard set, og så siden han har valgt fra listen, så må vi ha et produkt, så da vet jeg at tekstpris skal være da lik den prisen vi har her nå, og det er bare en rekord.
Vi lukker Envid. Flott. Da har vi den. Vi kan ta en debug. Har vi gjort feil? Tekstantallet har vi sikkert ikke definert. Den skal hete tekstantall. Sånn. Men, ja, vi kan jo se om vi kan debugge det her. Nytt igjen. Debug compile. Nå virker det. Men, her er vi på shaky grunnlag. For det er at hva hvis han glemmer å fylle ut kunde, produkt, antall, pris per stykk? Så kan vi registrere for eksempel en levering uten kunde, eller en levering uten produkt, eller en levering der antallet er lik null. Sant? En levering der pris er lik null skal han få lov til. Det kan jo hende at det er en sånn et eller annet, man er snill eller et eller annet. Ok, så vi må sjekke på det her. If is null. Ja. Ingen, sier jeg her. CNB kunde. Den. Ok, så hvis vi ikke har noen kunder, så får ikke vi ikke lov å gå videre. Da går vi tilbake igjen. Hva betyr ingen? Jo, det er en jeg skal lage noe. Private, og den lager jeg i alle stedene jeg har laget. Ingen. My ball. V. Verdi. S. Og så kaller jeg en variant. Og det er noe nytt. Hvorfor kaller jeg en variant? Jo, det er en type som går over alle typer. Det er en generell type, og den godtar å sende over nullverdier. For det skal jeg sjekke på nå. If is null verdi, den ingen er lik tru. Exit sub. If verdi er lik null, den, og så gjør jeg det samme her. Så hvis han er null eller ingen, eller vi skal ta med empty også, så har vi tatt alle varianter. Så slipper vi å sjekke for hver verdi nedover der. Jeg er ikke helt sikker på hvor når den slår til og når den slår til. Så kan vi ta en verdi til. Det er alle variantene av da, sånn har vi blank. Vi kan ta trim, vi kan jo ta den. Så alle, hvis vi gjør det med fem blanke, så hvis han blir ingenting, trim tar vekk blanke. Så hvis han er tom etter vi har fjernet i blanke, da er det også ingen lik tru, ingen lik tru. Så det er alle måter en verdi kan være tom på. Og for å ha din funksjon, da slipper vi å teste det her nede hver gang. Så hvis ingen dato, hva skal vi gjøre hvis det er ingen dato da? Da har de slettet den datoen vi la inn, men det må de pine legge inn i nyen. For vi må ha dato. Altså det her er uhyre viktig, for hvis vi registrerer en levering uten dato, så er det veldig vanskelig for oss å vite, var det her i år eller var det i fjor? Vi skal ha mer regnskapet, sant? Så dere kan se at den feilkontrollen her er av vesentlig betydning. Vi skal bare gjøre ferdig med den til vi pauser etterpå. Så har vi kunde, og så skal vi gjøre det samme dritten en gang til, for nå for produkt. Og så skal vi gjøre det samme for antall, men pris til at vi skal være like null.
da har vi gjort feilkontroll på. Og hvis alt er i orden, så legger vi inn leveringen. Men når dere ser problemet med å legge inn en levering uten kunde, krise. Får vi aldri fakturert. Legge inn uten produkt, det er også krise. Så vil du bare gjøre en liten ting. Jeg seiver hele tiden, jeg stoler ikke på denne her. Denne her, velg kunde. Limit to list, yes. Du kan bare velge kunder som ligger i kundearkivet vårt. Så hvis du får en ny kunde, altså, da vil du egentlig ha en knapp her for en ny kunde, men det er greit nok. Da må du gå inn og legge inn kundene først. Og vi tillater heller ikke at du legger inn produkter vi ikke har. Vi ser om det her virker. Arkdal, Skibo, Komsdal, 12 stykker. De får den for 100 kroner, siden de kjøper så mange. Utfør levering. Exit. Function, sant. Hjertene gjør den feil ofte. Nå fikser jeg her og nå. Vi er selvfølgelig inne i en function, ikke en sub. And if without blocked in. And if for mye. Debug. Ja. Det er vel denne datoen skal kanskje. Det lurer jeg alltid på, skjønner. Men jeg tror at dato skal ha sånne. Forsøk i hvert fall det. Ja. Da blir den lagt inn, og så går vi inn i levering. Og så saver vi den. Yes. Og så ser vi på levering. Og der ligger vår levering. Dato, kunde, produkt, antall, pris per stykk. Så det vi skal gjøre i neste time, det er å legge inn noen flere leveringer. Sånne som det her, Aker, Oseby, Tuborg, Molde. Ja, de kjøper ganske mye om gangen. De kjøper 50 av den. Utfør levering. Ja, og så kan vi kanskje blankstilt det her da, men det er Nordli Ålesund, Tuborg Ålesund, og de kjøper bare 5 stykker. Nei, prisen er 200 der, men de kjøpte 5 stykker. Ja. Jeg vil si at det er en liten svak, det er ikke vi blanker det her mellom hver gang. I hvert fall produkter og antall. Det kan jo hende at Nordli Ålesund har bestilling på flere produkter. Så vi går inn i Design View, utfør levering, event, går inn her, og så ser vi at tekstantall lik 0, CMB produkt lik. Jeg lurer på bare om den går bra, det får vi se. Ok, utfør levering. Ja, da fikk vi nullet den og den. Prisen nå bør kanskje også nulles. Men det her blir en vurderingssak, men altså jeg beholder bokhandelen, for det kan hende bokhandelen har flere bestillinger, og da slipper du å legge de inn på nytt igjen. Sånn, nå har vi fått som vi vil. Nå er det Ålesund kjøper Tubo Komsdal. Prisen er satt til 200 kroner. De skal ha 4 stykker av den. Så får vi nullet ut, og så videre. Ser vi på leveringen nå, så har vi fått det her riktig. Alle data har vi. Da tar vi pause til 10:30. Og så skal vi i neste time lage et skjema for fakturering og en rapport for fakturering. Og vi må lage en query, fordi at, ja, skal vi se, har vi alt vi trenger leveringer? Vi har kunde, vi har produkt, vi har antall og pris, men vi har ikke adressen til kunden, så vi må lage query der vi kobler kunden inn mot adressen til kunden. Eller e-posten, eller hva det måtte være. Inn mot det som vi har her. Så vi har det, men vi skal koble det inn. Greit. Det er da en jobb for neste time.